plass med et tømmerlass, og alt et stykke på vei. Med første ferge på vei mot Sverige i Famos. 30 kubik skur og planker i retur i Faboås. Ved 20 mil tar han pause og hvile et sikkert sted. Han treffer gjengen med trailerslengen rundt bordet på en kafé. Litt stiv i kroppen med kaffe i koppen og en sneip. Det er trailerstilen, skryter litt av bilen og noe fleip. Ja, kjør, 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 du er født sjåfør. Du er veiens slave og venn. Full rulle i solskin og regn. Samme turen om og om igjen. Si på ny. Og vel fremme hos hunde hjemme ved neste morgenry. Men første sjekk på motor og dekk og dieseltank. Bytter inn kassetten, ruller ut med 11 standardplan. Er glad når tollen og pilkontrollen styrer fri. Det er dyrt med hastel og overlast og for lite hviletid. Og langt der fremme der venter hjemme og en venn. Men om noen dager rusler han med tømmerlass igjen. Så kjør konvoi, legg inn tolte hei, og la Thelma bremsa forsvinne.